Skal vi dra på jakt, Mags? Skal vi dra på jakt? Lukter det godt? Max, fin fugl. Her er den. Stein der. Stein der. Ja, sitt da.
Oj, sitt. Sitt. Ja då! Helvete. La noe skyt. Han inne I busken. Han fløy her. Han død. Å, har du en? Smakka del. Thank you.
Daniel. Tigern. Hva skjer her? Hva skjer her? Julaften.
ut i kveld. Ut i kveld. Believe in, and you know it'll go your way.